Hei du. Ja, du ja. Går du rundt og drømmer om en ny bolig? Du vet at vi i Bygma kan gi deg drømmehuset. Tenk deg et stort, flott hus med en lys, koselig stue med peis og romantisk belysning. Huset har et stort, fargerikt kjøkken med god plass og isolerte vinduer som gjør rommet lunt og hjemmekoselig. Og ikke minst et lekkert bad med flotte tak og panelplater som innbyr til lange timer i badekaret. Det tror jeg hadde vært noe for deg, og det kan vi i Bygma hjelpe deg med. Kom inn og kikk. Vi har alt du trenger til drømmehuset ditt. Forresten, er du treffsikker? Kom inn på standen og vis oss hvor god du er i dart, så kan du vinne fine premier. Ja, bare gå inn. Og du, lykke til med drømmehuset. Jeg håper vi får lov til å hjelpe deg med å oppfylle drømmen. Hei du. Ja, du ja. Går du rundt og drømmer om en ny bolig? Du vet at vi i Bygma kan gi deg drømmehuset. Tenk deg et stort, flott hus med en lys, koselig stue med peis og romantisk belysning. Huset har et stort, fargerikt kjøkken med god plass og isolerte vinduer som gjør rommet lunt og hjemmekoselig. Og ikke minst et lekkert bad med flotte tak og panelplater som innbyr til lange timer i badekaret. Det tror jeg hadde vært noe for deg, og det kan vi i Bygma hjelpe deg med. Kom inn og kikk. Vi har alt du trenger til drømmehuset ditt. Forresten, er du treffsikker? Kom inn på standen og vis oss hvor god du er i dart, så kan du vinne fine premier. Ja, bare gå inn. Og du, lykke til med drømmehuset. Jeg håper vi får lov til å hjelpe deg med å oppfylle drømmen.